Da presenterer vi Casu sin tiltrotator. Den har S30-feste og har proporsjonalstyring, som gjør at du kan kjøre den i alle retninger. Og den har jo da en voldsom finfølende sentral som står selvfølgelig på maskinen. Her er det en ledeløype ut og så elektriske spaker som styrer. Det er et redskap som er voldsomt kjekt å ha og gjør jo gravejobben mye, mye enklere. Og du får et mye kjekkere og finere resultat. Så er du i markedet etter en tiltrotator, så går du inn på v.no, så vil du finne et utvalg der.